Hei og velkommen til Økonomiamatørene. En podcast om økonomi og alt omliggende fjas. Ja. Mitt navn Torstein Mellingen. Jeg medgrunder, men ikke daglig leder. Ikke daglig leder. Nei, jeg ikke det. Men jeg step in for Alf Gunnar Andersen. Det du. Vi har med oss i dag Jan Tore. Hallais. Igjen. Yes. Jeg har vært med. Jeg har ikke vært med i hver episode. Jeg tror det. Ja, jeg tror det. Ja. Var det stikk til Alf? Nei. Det fortsatt hyggelig å være med. Ja. Og vi har med oss i dag gjest, intern og fjerdeårs jusstudent, to be. August Simonsen. Heisan. Heisan. Har du lyst til å fortelle noe om deg selv, eller gir vi oss der? Jeg ble invitert her til å være med i podcasten fordi noen synes det var en gøy idé å snakke om juss. For jeg har jo nå de siste 4 ukene vært juridisk intern her i Horde. Og da tenkte jeg at det var en utfordring jeg skulle ta på strak arm, så vi får se hva vi finner på i løpet av dagen. Ja. Høres veldig bra ut. Episoden i dag skal jo da handle om juss, erstatning. Jusserstatning? Ja, det blir erstatningsrett i en juss. Blir det riktig? Vi kan kalle det erstatningsrett. Det vel kort og greit mest presise. Ja, riktig. Og som oppvarming har jeg funnet noen artige saker. Fra ikke bare USA, men kanskje generelt rundt i verden. Før vi går rett på sak, bokstavlig talt. Jeg tenkte vi skulle gå på sak etter dette segmentet, liker jeg å kalle det. Men vi kan godt ta segmentet etterpå. Nei, bare lurt. Du blir jurist. Mm. Ja. Og da blir du... For jeg er dårlig på jurist. Jeg har aldri vært i rettssak før. Nei, men altså, det er jo ikke alle som vet. Ok, en jurist og en advokat. Jurist, det er bare utdanningen, og så kan du bli advokat, sant? Stemmer. Jussutdanningen for å bli jurist, det 5 år på universitetet, og så kan man begynne å jobbe i et advokatfirma som advokatfullmektig i 2 år, og prosedere noen saker for retten, ta et kurs og sånn, og da kan du være advokat. Ja, ok. Ja. Så hva er på en måte forskjell på jussutdannet og advokatutdannet? Alle som fullfører jusstudiet blir på en måte jurister, mens man må jobbe i et advokatfirma og ha... Altså kjernen i en advokat er at de kan gå i retten, mens det kan ikke enhver jurist. Ok. Så skal du stå og prosedere, så er du advokat og ikke jurist? Stemmer. Ja. Men det er litt gøy. Advokatfullmektig, jeg synes det har jeg lest en del ganger. Han er advokatfullmektig, og det er ikke så lenge siden jeg skjønte at det betyr at du er litt under da. Mm. Du er litt under advokat. Ja, ja, det betyr at det du gjør er at, altså det er litt som når du øvelseskjører, det er du som på en måte sitter og kjører, men det er jo den du øvelseskjører med som er ansvarlig dersom det går gærent på en måte. Har du en sånn L? Ja, du har en L. I retten. Så må du liksom bestå oppkjøring før du kan få lappen, og da er du advokat. Okay. Ja. En sammenligning jeg aldri hørt før, så jeg fant det på nå, jeg håper det... Håper det stemmer. Det er ingen som kommer til å ettersjekke, så da blir det rett. Det er bra. Jeg har et par caser, så jeg har lyst til å egentlig spørre August om han kan gjette utfallet. Får jeg lov å svare? Eller? Du får lov å svare. Ja, okay. Du er en fri fugl. Aldri dømt. Ok, sak nummer 1. Kidnapper Jesse Dimmick i Kansas, saksøker Gissel for brudd på verbalkontrakt. Han har brøtet seg ut av fengsel. Han bryter seg inn i et hus, og holder denne familien som bor i dette huset som gissel. Etter hvert blir han veldig sliten, tror på dag 3 eller 4. Så han får de til å love at de ikke skal rømme mens han sover. Det gjør de altså. Anmelder han. Han kommer i fengsel. Han saksøker de for brudd på verbalkontrakt. Ok. Så han som holder noen til gissel, han saksøker gisselet. Hva blir utfallet, August? For hva saksøker han i for?
altså sum. Det må jo være noe altså kontraktsbrudd da, på et 75.000 dollar sak så kan ja. Jeg tenker i Norge så høres det ut som en type kontrakt man nok ikke pliktig til å oppfylle. Altså du har noen sånne type kontrakter om ja, altså hvis du har en kontrakt om at du skal drepe noen for noen andre og så velger du ikke å oppfylle den kontrakten så kan på en måte ikke folk gå til sak og kreve erstatning for kontraktsbrudd. Så jeg tror at han kan ikke ha vunnet den saken. Jeg tror han vant, og han fikk mer. Bare fordi det USA, liksom. Jeg har bare sånn, 75.000 nok? Ja. Okay, så da det 1-0 til juristen August, overfor komiker og arkitekt Jan Tore. Tappte han? Han tappte. Anket han? Det. Ja. Ok, sak nummer to. Jian Feng fra Kina saksøker kone. Dette er i Kina. Dette er i Kina. Ja. Etter han så sitt nyfødte barn, og hans, altså ordrett står det, hans datter, nyfødte datter var incredibly ugly. Han saksøker, og han saksøker da sin kone. Historien her er jo at konen, uten hans kunnskap, har tatt masse plastisk kirurgi før de ble i lag. Ah. Ja. Så ser faren på datteren sin og tenker at dette ekle barnet her kan ikke komme. Nei, jeg skjønner. Det er jo mening. Skjønner jeg? Altså, jeg kan skjønne han. Ja. Nei, men du vet jo hvis du sier du lager et eller annet i leire da, ja. Og så putter du inn i ovnen. Og så åpner du ovnen, så det bare dette, ikke det jeg har laget i hele tatt. Nei, men altså, du bytter jo den ovnen. Ja. Mm. Er det seier eller tap til denne mannen? Nei, det er bare... det blir vel da... Hvor mye penger er det? Eller er det ny baby? Hva er det han skal ha? Jeg skal se her, det er 120.000 dollar. Ja, du får jo gjort mye for det. Ja. Så er jo, ja, hva skal man bruke pengene til? Altså, skal man kjøpe seg en penere baby, er jo spørsmålet. Plastisk kirurgi til datteren, selvfølgelig. Datteren, selvfølgelig. Ja. Nei, han mener jo da, vil jeg tro, uten, nå har ikke jeg gått veldig i detalj i disse sakene, men det må jo være falske premisser med sin nåværende kone, da. Mm. En slags villedende markedsføring, ja. Om du vil. Det er det. Ja. Mm. Jeg tenker jo i utgangspunktet at det også virker for crazy, at i hvert fall i Norge så skal det mye til å inngå liksom kontrakter inn i utseende til barn og familielivet, det pleier man å være sånn, retten holder seg litt unna, ja. Så jeg går for det. Og jeg, Jan Tore? Jeg tror, og håper han vant. her tror jeg han vant, altså. For at, i Kina, jeg har ikke peiling. Ikke det hva de... Det er en av de flotteste rettsstatene vi har. Det er jo det. De har jo mange fine leirer, så de sender folk. Så her jeg tror kanskje han vant. Jeg tror han vant, men han fikk ikke så mye penger. Han fikk bare litt. Da er altså stillingen 1-1. Er det sant? Han stakk av med en seier, og han fikk innvilget eksakt samme beløp som han søkte om. Altså, hva skjedde med datteren? Nei, hun fikk sikkert masse plastisk kirurgi, jeg vet ikke. Mhm. Og konen? Nei, de er fortsatt lykkelig gift sånn, den dagen. Jeg har ikke lest hele saksforløpet. Bra med den ettbarnspolitikken gjør da. Så det slapper opp flere sånne blemmer. Ja. Er en tredje sak. Alan Ray Hackard fra Portland. Saksøker Nike og Jordan for 7 milliarder. Det er mye. Oi. Det som er grunnen til dette er at han er såpass lik Michael Jordan, mener han selv, at han er blitt plaget i 15 år flere ganger daglig for det at folk vil ta bilder med han. Dette mener han har gitt han, det står ordet her, det har gitt han permanent injury and emotional pain and suffering. Ja, det er jo, men man skulle jo tro at han har generert penger og fame på å være en lookalike ja. Av en Michael Jordan
som är kanske en av världens bästa basketspelare genom tiderna. Gott likt, ingenting ont om Michael Jordan, tror jag. Det hade ju varit, jag skönnar saken, visst bara sån, du, jag har haft mycket problem de sista 10 åren, för jag är dönd lik Josef Fritzl. Sånt, då är det något annat. Det är värre. Du, ja. Men ja, Michael Jordan, där, sånt, så... Men kan man skulle lunda saksökt? Men då måste du ju saksöka... Fritzl? Ja. Ja, okay. Ja. Det kan vara potentiell alltså fördelar. Det kan vara jättekäckt. Han kunde liksom börjat att spela in reklamfilmer som Michael Jordan, tjänat massa pengar. Mm. Alltså han var lite look-alike pengar. Ja, för det har jag hört att du kan det är många såna firmor som lejer ut, inte många. Inte i Norge i alla fall. Men här en grundare är det. Hvis du finner look-alikes så kan du då leje de ut till för exempel fester och så. Mm. Så här kan du kan väl du ha på fasten din? Det finns ju. Bara kom med Dan Børge Akerø. Ja, det blir lite vanskligt, men vi har en fyr som lignar helt sinnsykt. Du kan få han för 7000. Dan Børge lookalike. Ja, och han bara går in. Går runt och bara hej, jag är Dan Børge. Ja, för exempel då, se någon whatever. Jag har sett sån liknande förretningsmodell som också folk driver med är ju sån bursdagshilsner på video från ja, kändisar. Tänk så många videor han kunde sänt ut det här som Michael Jordan. Ja, du kan ta ganska mycket pengar då. Ja, det kan du, men där tror jag och det tror jag är nog juridisk. Hvis du utger dig för det är ju ja. Relativt dokumentförfalskning. Jag tror inte du har lov det du sa heller, men jo, det tror jag. Okej. Okay. Men tillbaka, tappt eller vunnit? Nej, det var så mycket pengar, det går inte. Nej, jag är väldigt konservativ. Tappt eller vunnit, inte invilget. Nej, han tapper. Jag tror han vinner, men han, istället för 7 miljarder så fick han invilget 7000 dollar. Nej, då är juristen foran dig med ett poäng, 2-1. Det, ja. Ja. Dette var tapp. Ja. Och så sist, och kanske min favoritsak då. Det är en kar från också USA. Ja, det är sjalant. Mm. Som saksöker sig själv för 50 miljoner. Han har alltså saken är han har begått övergrepp på sin egen religiösa tro med att begå väpnet ran. Mot sig själv eller nej mot en filial eller vad det var. Okej, okay, det är fyra som saksöker hjärnan sin. Han saksøker seg selv, men siden han sitter i fengsel uten inntekt, så er det da staten som må gjøre opp for han. Og utbetale seg selv da. Det er 50 millioner. Ja, så han saksøker seg selv, men så har ikke han selv likviditet til å betale, og derfor må staten dekke fordi at saksøker skal få pengene sine. Det er riktig. Mm-hmm. Det er kreativt, det er kjært. Det er kreativt. Jeg synes det er lekkert. Ja. Där är det ju lite sån ansvarsförskrivelse. Hvis man tänker att en saksöker sig själv, eller det? Mm. Så det är jag må ju bara det är kan med jag, är hjärnan min, jag. Det är väl förståelsen av liksom rättssystemet då. Kordan, ja, detta kan ju vi för så vitt ja, detta var inte mycket. Jag ska gå in och argumentera i retten med lite sån sinns filosofiska ja. Argumenter och sån jag har inte fri vilja, jag har inte ansvar för det jag själv har gjort sant, och har Sam Harris podcast ja. Där och så är vi har varit en podcast episod och så plötsligt så har han idéer till att tjäna 50 miljoner dollar. Ja, det är så. Jag kan tacka dig. Jag går för 4 på rad att jag tror inte det här vinner, det kan inte vinna fram. Nej. Och då menar du det motsatta, Jan Tore. Sån rent statistisk. Det blir ingick. Jag tror det här gick. Ingick förlig. Han gick förlig med sig själv. Ja. Mm, de tog det inte upp i... Det gick inte vidare. Mm. Det var en pingligt lösning, syns jag. Ja. Ja. Men det är ju... Det, kanske den sista är ju lite spännande att höra om... Liksom, hvis vi snackar om erstattningsrätt. Mm. Vad är det som på en måte... Hva er det som må være til stede for å på en måte kunne gå til sak eller? Nå snakker vi om i Norge, ikke USA, for det er jo tydeligvis alt. Ja, men liksom grunnprinsippene for i det hele tatt fremme et eller annet form for krav eller, eller angripe noen eller bli angripet. Hva er det som må ligge til grunn der? En rask innføring. Ja, det er
vi kan väldigt kort säga si att det är liksom tre villkor sån generellt sett som var uppfyllt. Det första är att man har liksom en skade som för alla praktiska formål betyder ett ekonomiskt tap. Så för exempel hvis du har varit på vinmonopolet torsdagen och är på väg hem och så kommer jag och knuser vinflaskan din, så kan det vara att jag må täcka ditt ekonomiska tap med att köpa en ny vinflaska, men du kan liksom inte kräva att jag ska täcka den glädjen du hade fått. Det vill ju vara ett emotionellt tap också. Det emotionella tapet är vanskligt att få täckt i Norge. Det är som det klara utgångspunkt kun ekonomiska tap. Och så det andra villkoret är att man har ett ansvarsgrundlag. Det kan vara olika ting, men i många praktiska tillfällen så kan ju det vara så är det gärna att någon har utvist en eller annan form för skyld, alltså att man har handlat på en måte som man inte borde ha gjort. Man kan säga att det där borde du ha gjort, enten som i detta vårt vinexempel så kan jag säga att jag är bevisst har knust vinflaskan din eller jag har varit uoppmärksam. På en måte ikke burde ha gjort, og knust vinflasken din. Er det overlagt? Det er gjerne det man kaller overlagt i straffesaker. Sier ikke det, men man pleier ikke å si det, nei. Men du var absolutt inne på noe. Ja. Og så det siste vilkåret er at det må være en årsakssammenheng, altså at det var den handlingen som ble utført som førte til tapet. Altså fordi at det som jeg har gjort nå, og det har vært et tap, men det ikke er noen sammenheng mellom de to, så blir det jo for dumt at noen skal kunne kreve erstatning. Fordi at han bare gikk jo forbi deg, og så mistet jo du den. Og det var ikke relevant i forhold til... Altså det er ingen... Ja, for det er liksom den sånn... Også der er veldig mye just på den, hvor tett må den forbindelsen være da. For der knives jo det veldig ofte. Der knives det jo veldig. Og så sånn i praksis, så inntrykk jeg har, så er det at de der slaget ofte står, kan jo være dette med å påvise om det er en årsakssammenheng. For eksempel så kan du si at hvis jeg plutselig har fått veldig vondt i hodet og vondt i nakken og sånn, så sier jeg at det var fordi at jeg ble påkjørt for 2 år siden. Det er vanskelig og veldig vanskelig å bevise, og du får ekstremt mange sånne type saker hvor jussen kan være grei, men der er det jo bevisspørsmålene som er ekstremt krevende. Det handler om, det er ofte heter det bevisbyrde? Ja. På deg eller på, altså som... Ja. Men hvis vi sitter i sammenheng, hvis noen utsetter meg for noe, men mitt tap är ovisst för framtiden vill fortælle mig om det. Hvordan ska man då förhålla sig till detta? Det är också ett väldigt sånt praktiskt vanligt problem skulle jag tro. Det är liksom inte på den hardcore teoretiska justen som det kostar sig med. För exempel tappt arbetsförtjänst, tappt whatever, absolut. Så måste du sitta det ett regnestycke och då få ett for eksempel at hvis noen på en eller annen uaktsom handling skader foten min, sånn at jeg aldri kan spurte igjen i mitt liv, så vil jo det mest sannsynlig ha null økonomiske konsekvenser for mine fremtidige inntekter. Hvis du jobber som... Men hvis jeg ikke var meg selv, men jeg var Erling Braut Haaland og profesjonell fotballspiller og aldri kunne spurte igjen, så vil jo det kunne... gjøre at jeg tappte potensielt 100 millioner i fremtidige arbeidsinntekter. Så, og da kan du få veldig mange sånne hypotetiske saker når du skal argumentere for hvor mye du hadde tjent i fremtiden, for eksempel. Vi har en sånn kjent sak fra Norge her i Bergen for en 10-12 år siden, som har en sånn amerikansk preg, som jeg synes er veldig gøy. Det var et narsj med NHH-studenter, og to karer begynte å slåss på et eller annet vis. Så endte det opp med at en 29 år gammel NHH-student bet en 23 år gammel NHH-student i øyet. Hvorfor er du så utrolig nøye på å si NO? Ja, for det. Ja, det er en... Veldig rart å bite i øyet. Det er veldig rart å bite i øyet. Ja, det er litt barnslig, kan man si. Men du skal gjøre en jobb. Ja, slå ordentlig, liksom. Slå som en mann, tenker du. Ja. Men, greit. Det som var... Det han som ble bitt, da. Han gikk til sak. Og han ville ha erstatning. Han ville ha penger for dette.
Og han mente at han skulle ha, om jeg husker riktig, så var det 20 millioner kroner I oppreisning og 16 millioner kroner I tapt fremtidig inntekt. Fordi dette bittet kom jo til å føre til at han ville slite med å fullføre masterutdannelsen sin, og ville gå glipp av veldig store fremtidige inntekter som næringslivsleder. Som rett og slett næringslivsleder. Det mente han at det måtte man kunne legge til grunn, at han kom til å bli. Ja, alle på NOH som har gått til NOH jo CEO. Fremtidens ledere det gjerne det de omtaler seg selv om. Men uansett, kan vi, hvordan det, hvordan, hva var utfallet av det bittet? Står det noe om det? Det han blind? Altså. Jeg tror det var relativt begrenset, slik jeg har forstått det. Men traumene da? Traumene, ja. Det var hovedsakelig traumene, tror jeg. Man forventer jo ikke det når man klinker til en fyr, at nei, han skal komme tilbake og bite deg. Nei, ikke sant. Nei, det jo det. Og gjerne betene midt, jeg lurer jo på, betene midt I øyet, eller betene gjerne I øyebrynet, sånn at det suser han. Det var dessverre ikke bilder I den teksten jeg leste, nei. Da, så jeg må liksom basere meg på det, jeg har lest. Her det jo absurde summer. Ja. Men dette blir jo sånne veldig ut på det ekstreme. Ja, ja. Men det gøy. Så resultatet da? Ja. Han fikk 5000 kroner til dekning av legeutgifter. Ja, han fikk noen briller. Han fikk noen briller, ja. Så da har du liksom sett litt for mye på amerikanske advokatserier. Tenkte jeg kan gjøre akkurat det samme, og så glemmer du liksom at de norske dommerne litt mer nøkterne. Men hvorfor det utmålinger? Hvorfor det et stort avvek? For det at man har jo mer eller mindre de samme prinsippene som ligger til grunn. Mm, I Norge og typ USA for eksempel? Ja, vil jeg tro. Altså en forståelse om at det må være en årsakssammenheng, det må være et reelt tap. Ja. Hvorfor får man disse enorme avvikene? Ja, det er det, ja. For det det som så sykt. Denne med det, kaffekoppen jo selvfølgelig... Ja, ja. Det, alle kjenner jo til det eksempelet. Gammel dame gikk på McDonald's, kjøpte en kopp kaffe. Det sto ikke at kaffen var varm. Sølte hele kaffen I fanget. Fikk utbetalt 2,9 millioner dollar for skadene. Da. Og det er jo helt absurd. Men det skal sies, jeg har faktisk sett bilder av... ikke underlivvående, det skal jeg ikke si, men av det er ikke lov å si, men av på en måte darknet. Nei, men av altså, det skadeomfanget da, ja. Og det var store skader, okay. det var visst 3 grad forbrenning og den type ting, men 2,9 millioner, det jo helt absurde summer, og I USA føler jeg at det alltid sånn, ok, du har kjøpt et eller annet, og ting ikke funker, og noe har gått galt, og så det sånn, ja, ok, vil du ha et nytt produkt? Vil du ha en ny? Nei, hva med 132 millioner? Det må vel handle noe om, liksom, skal man bevilge en rimelig sum til enkeltindivider, eller skal man straffe selskapet? Mm. Og nå tror jeg du veldig inne på det, for det handler om hva man har som, hvilke hensyn man bruker som begrunnelse for selve konseptet erstatning. Og I Norge så har man gjerne hensynet til gjenoppretting, altså at det tapet som noen har litt skal flyttes tilbake på den som utførte handlingen som førte til skaden, fordi man mener det mer rettferdig. Og så I tillegg at man skal ha en liksom prevensjonstanke som gjør at man skal tenke at dersom man vet at man kan måtte betale erstatning, så skal man passe seg litt mer. Mens I USA så tenker de ikke at da skulle passe deg litt mer. Da skulle passe deg noe helt sinnssykt. Mm. Pluss at de har liksom det her straffetanken. De har også straff som et hensyn bak. Som det et stort selskap, så skal de, for at den prevensjonseffekten skal ha noe å si, pluss at de skal liksom få som fortjent, så må man dra på noe voldsomt. Mens med det vel I disclaimers Norge, og sånn. Mens det I Norge, det vil jo stride med dette med at man bare får dekket sitt økonomisk tap. Mens den begrensningen har de jo tydeligvis ikke I USA. Så der kan du få erstattet mer. Når hun får 2,7 millioner dollar, så det på grunn av at det skal smake såpass vondt for McDonald's, at de korrigerer sine feil. Det regner jeg med. Jeg kan vanskelig se for meg at hun skal ha tapt arbeidsinntekter for 2,9 millioner dollar av dette. Eller at hun fikk på en måte, du får 2,9 millioner I kaffe. I gavekort. Ja, det mye Whopper Cheese. Det jo på mange måter en dødsstraff.
Ja, ok. Er det andre? Jeg synes jo, dette, vi igjen beveger oss veldig ut på... Ja, for det er ikke så mye økonomi her. Nei, sånn. Men er det på en måte, Men jeg synes det er veldig, veldig gøy. Jeg er av og til i saker her og da, er det noen, på en måte, er det noen ting i Norge som folk bør ha i bakhodet når man beveger seg rundt? Jeg må innrømme. Altså, jeg... Kan man bare oppføre deg? Det er ikke relevant. Jeg har en pågående sak nå med... Jeg har gledet meg til dette. Det er sånn, jeg har ikke lyst til å si navnet, for jeg har ikke lyst til å promotere det. Men nei, Hegnar Media Bokklubb. Når dere hører det ordet, bare blir det masse negative assosiasjoner. Bare får masse negative assosiasjoner. Nå kan det være du besaksøk. Ja, det er greit. Det tar jeg. Jeg er villig til å gå til grunn på bakgrunnen av denne saken. Ja. De har tullet med meg, akkurat som bokklubber ofte gjør. Ja, der. Det har vi hatt om før. Og jeg har prøvd å navigere litt i hva skal du si, terrenget av tilbud. Type hva de heter forbrukertvistutvalg og så videre, og så er det en sånn mellomsak, så plutselig står jeg på trappene til å måtte ta noen ubehagelige utgifter da, for å på en måte drive saken fremover. Ja, men hva er kjernen i saken? Kan du bare recappe det? Kjernen i saken er får en telefon. De ønsker å gi meg 3 bøker for prisen av, jeg husker ikke hva det var, 299 kroner. Ja. Jeg aksepterer dette. Jeg på en måte spør om det inngår andre forpliktelser. Det får jeg langt på vei avkreftet. Men i denne telefonsamtalen som varer i 5-6-7 minutter, så sniker de veldig fort inn et eller annet sted at det er noen kostnader som på en måte bare glir rett inn. Jeg føler det er manipulasjon av informasjoner. Og jeg har lydklippet, jeg har fått det tilsendt på minnepenn. Det er veldig gøy. Skal vi legge det ved her, som en sånn nedlastbar link? Ja, gjerne for meg, så kan folk selv vurdere. Og jeg til og med problematiserer et par ting i denne samtalen, som handler om akkurat det som skjedde. Riktig. I hvert fall så får jeg disse bøkene mine. Går det, jeg vet ikke, 2-3 måneder, så kommer det noen nye bøker. Og selvfølgelig kostnad på disse bøkene. Hva bøker var det? Nei, jeg har ikke åpnet pakken. Enig, hvordan ikke blir lurt av bokklubber. En gøy bok. Og så kontakter jeg Hegnar og på en måte sier, ja, disse bøkene, jeg har ikke bestilt disse, jeg ønsker de ikke dette. Så sier jeg, ja, men bare send det tilbake. Null problem. Kommer en kostnad på 299, eller sant? Og det er lite penger, men det er jævla irriterende, for de har lurt meg. Og når du hører lydklippet, så vet du at de har lurt. Altså, og de vet det. Kanskje de liksom lever i sånne juridisk gråzoneland. Men nei, fuck at jeg har lyst til å ri denne ut. Ja, ja, okay, så... Du skulle ikke sitte meg i gang. Du har ikke betalt disse fakturene dine, så det er sikkert gått videre til noe annet. Og så nå er det jurister på banen her? Jeg er nå i tredje ledd, hvor det blir hvor vi egentlig skal sitte sammen og bli enige. Da. Hva er det? Forliksrådet. Mm. Det er jo interessant. Og jeg føler liksom prinsipielt at de skal ikke bli enige her nå. De skal trekke dette kravet. Mm. Ja, for du føler at du er David mot Goliat her. Dette handler om prinsipper. Jeg er det her nå, ja. Men hvis kostnadene begynner å rulle på seg til mange, mange 10.000, ja, så faller jo de prinsippene. Det kan være, det går helt til høyesterett. Det blir meg og Mandela i hand. Nei, han får ikke mer. Jeg tror mange har en veldig sånn god forståelse om at nå har noen tullet med meg, men på en måte byråkratiet eller kostnadene
gjør at du til slutt bare orker ikke å bruke energi på det, sant? Mm. Og der er jo spørsmålet, liksom, er det noen veldig enkle måter å kunne drive sin sak videre på uten å måtte ta veldig store kostnader? Så man har jo nettopp sånne organer som forbruk, som... Eller forbrukerrådet. Nei, for, ikke. Jo, altså man har jo sånne type ordninger som skal gjøre det lettere og billigere, men selv for disse så er det jo tilknyttet en viss kostnad. Og det tenker jeg, på et vis så er jo det er jo rett og rimelig, for dersom man skal ha flere jurister som sitter og bruker på en måte mange arbeidstimer på en sak, så er det jo liksom grenser for hva som er rimelig. Skal du liksom bruke timesvis på en hundrelapp på en måte? Ja, altså, ting må stå i forhold til hverandre. Når ressursene er... men det, ikke det, det er jo interessant at du sier det, for er det ikke sånn at i rettssystemet så er det... jeg tenker jo det at det brukes jo enorme ressurser på saker, nabofeider, altså alt mulig fjas, som man bare sånn, ok, vi vil bare at dere skal bli enige her, altså et forlik, sånn at vi kan få dette ut av verden, det skal ikke videre og brukes. Ja, det er jo derfor man har sånn forliksråd og sånn, for å ta det på lavere nivå, gjøre det saksbehandlingen enkelt og sånn, men man kan jo gjerne ta det videre om man er virkelig seg da, virkelig sta. Mm. Og av og til så er det sånne småsaker som lager liksom virkelig sånne prinsippsaker som går til Høyesterett. Det er jo en sak fra kontraktsretten, forbrukerkjøpsretten for en 15 år tilbake, hvor det var en dame som kjøpte en støvlett, og så falt den ene hælen av. Og så gikk hun da og sa at hun ville ha ny, mens butikken sa at nei, vi kan fikse den, fordi at det var liksom noen hundrelapper billigere. Og så sto det liksom i forbrukerkjøpslovgivningen på det tidspunktet at da kunne forbrukeren velge, mens butikken nektet, og saken gikk jo da opp til Høyesterett, og da fikk man liksom en avklaring på sånn, hvor stort kan prisdifferansen være mellom utbedring og ny vare før man ikke lenger kan kreve ny vare. Og da fikk du en veldig prinsipiell sak som hatt veldig mye å si for rettigheter til forbrukene lenge etterpå, men det var jo på grunn av at det var liksom en dame og en liten butikk på Hamar eller noe sånt, som gadd å krangle i årevis om en... Hvor mye tror du det var i saksomkostninger her da? Altså det er jo helt absurd. Ja, for den støvletthelen kostet jo sikkert 150 kroner eller noe sånt, mens men saken må jo altså, skal du ha advokater i flere runder, så er jo det... Er det jury her også? Det jeg hører du sier, August, er kjør på, Torstein. Kjør på, Torstein. Det kan gå til Høyesterett, og du kan sette presedens for alle bokklubbmedlemmer i alle fremtid. I min irritasjon så gikk jeg inn på Hegnar Forum og skrev et innlegg der som heter sånn, noen som kjenner til at det er Hegnar bokklubb-greier. Og vet du, det var masse folk som sa, nei, du må ikke ta, du må ikke røre deg. Det er du som har drevet deg ut, du tør å skjønne meg. Det er det ikke. Jeg har en til Morsen. Du har flere. Men du er en kranglefant. Nei, det er du. Du roter deg opp i sånne tulleting. Det var en som solgte meg en Dell-PC på Finn. For 1200 kroner. Den PC-en, den hadde han ikke, og den hadde han aldri hatt. Ok, den er det greit. Da fikk du en lurstein i posten? En kar fra... Nei, jeg fikk ingenting i posten. Nei. Han unnskyldte seg og unnskyldte seg, for summen er så liten, sant? Men for meg, om det hadde vært 10.000 for den PC-en, eller 800, så er det like irriterende. Og det... Et og et halvt år brukte jeg på å ri han av fyren gjennom hele organet. Selvfølgelig, men det er sånne prinsipper. Nå skal jeg ødelegge livet. Det kostet et sted mellom 5 og 7.000 i å sende sånn her namsmann med sånne her krav og sånn. Og så fikk jeg tilbake 1200 pluss renter. Nesten 1400. Nice. Trukket fra trygden hans. Ja. Så hva gjorde du etter det? Bestemte jeg for å slutte å jobbe? Eller liksom? Altså, hva har du gjort med alle pengene? Jeg la de en liten hvit pose, brente de og sendte videoen til deg.
jeg ringte han faktisk jævnlig for bare, vet jeg, nå er jeg i godt humør, nå er overskudd, nå skal jeg lage et helvete. Ja. Ja. Har du... Flere, du nevnte en litt artig sak like før sending, som omhandler diskriminering. Du har jo også jobbet litt i diskrimineringsombudet. Ja, jeg hadde et internship hos diskrimineringsnemnda i fjor, og så er det en sak som har gått litt igjen i det organet. Og diskrimineringsnemnda er jo nettopp en sånn type organ som har en domstolaktiv funksjon, men man skal gjøre det mye mer lavterskel og raskere og lettere, sånn at folk slipper å ta sånne diskrimineringssaker til retten. Og det som er saken, og dette har vært i diskrimineringsnemnda 4 eller 5 ganger nå, og det er aldersdiskrimineringssaker, og det er folk som har sendt inn sak fordi at de ikke har fått kommet inn på utested. Og da har utestedet hatt aldersgrense på typ 23 år, 25 år. De har vært 20, 21, 22. Alle har jo vært i den situasjonen at man er full og sier til dørvakten, du skal få høre. Og noen går videre, og det liker jeg. Og praksisen da fra diskrimineringsnemnda nå har vært å gi disse folka medhold og si at ja, dette er aldersdiskriminering. For justen her er jo liksom at du sier først, er dette forskjellsbehandling eller ikke? Det er jo forskjellsbehandling basert på alder. Og så sier, har det et saklig formål? Og da er spørsmålet å tenke, hva tror dere var liksom formålet med å ha slik aldersgrense? På utesteder? Ja, på utesteder. Dette er jo at, nei, men at, ok, her er det 24 års aldersgrense, sant? Ja. Men du, hvis du er 20, så kan du jo drikke sprit, så hvorfor skal ikke du få lov å komme inn her? Ikke det? Inntekt per kunde? Nei, det som jeg tror jo at, dette er jo, det er jo allment, alle vet jo det, at ok, hvis en jente er 20 og ser bra ut, så kommer jo hun inn på det utestedet der. Men hvis det står en venn ved siden av, altså en mann som er 20, han kommer ikke inn. Han kommer ikke til å bruke penger. De vil ha 30 pluss menn der, de vil ha 20. Altså det handler, det der er det økonomien. For det er det som er økonomi. Ja. For det at menn som har penger vet at der går det, for at der er det 20 år gamle jenter som ser bra ut. Er det sant, ja? Er det riktig? Game, set, match. Altså, det er jo nærliggende å tenke seg at, utstedene har økonomiske interesser i å sette disse aldersgrensene. Men det som er veldig interessant er at når de har blitt stevnet for diskrimineringsnemnda, og de har sagt, hvorfor gjør de dette? Jo, så sier de, det er fordi at vi er veldig opptatt av at vi ikke vil skjenke mindreårige. Så for sikkerhets skyld, så legger vi på noen år ekstra på aldersgrensen der, fordi at vi vil virkelig ikke bryte noe regelverk, og vi er veldig opptatt av det. Så dette juridiske dokumentet folk legger frem? Det er det de skriver i sitt svar. Og så sa de nemlig sånn, ja, det er jo faktisk greit nok, det er jo i og for seg et saklig formål, men det er jo ikke nødvendig. Du kan jo bare sjekke legg ordentlig, så dette holder ikke. Ja. Var det de kom til. Så da har du 4-5 saker som har fast praksis. Sånn at på utesteder nå, så har ikke man lov å ha en øvre aldersgrense, en nedre aldersgrense, eller en aldersgrense generelt som ikke har med loven. Som ikke har med alkoholloven, ja. Fordi det var lovendringen i liksom loven i 2017 eller noe sånt, som nok ikke var, det var ikke dette som var foran i pannebrasken på stortingspolitikerne. Så basically, er du 20, så kan du gå på hvilket utsted du vil. Ja. Men hva er det på en måte, hva er motivasjonen da? De sier at motivasjonen er at de ønsker å lettere kunne filtrere på alle, men hvis det er uriktig, så hva er den egentlige motivasjonen? Det var jo, altså, som Jan Tore sa, at det kan jo godt hende at det er økonomi. Altså, jeg har jo ikke noe grunnlag for å si at disse ikke fremmer sin egen interesse. Hvis jeg hadde vært utestedseier, eller baron, eller hva faen, så hadde jo jeg... Jeg skjønner jo det. Ja, ja. For jeg husker jo selv når jeg var 20.
Du ville heller ikke hatt deg på ditt utsted. Nei, absolutt ikke. Jeg hadde ingen penger, og jeg mest sannsynlig ødela ting. Ja. Og tok med meg ting. Jeg tok med meg ting, og det var ikke damer. Det var skilt og interiør stjålet med meg. Og derfor, jeg skjønner jo det. En kamerat i Bodø, som stjålet en stor kurvstol. Jeg fikk vaknet til å bære det ut. Men jeg skjønner jo det. Sant? Det gir jo mening at det må være noe innre justis eller det på det greiene. Vi har justere ord i hvert fall. En litt vittig ting til seg jeg har sett et par ganger er at man blir dømt uskyldig, man blir ikke dømt uskyldig, man blir uskyldiggjort, men man har oppreisningskrav. Ja. Skyldig, men uskyldig. Ja, det jeg oppfatter at du snakker om nå er det konseptet med at man har såkalt altså ulike beviskrav i straffesaker og erstatningssaker. Så det som da det innebærer i praksis er at man kan bli dømt eller man kan bli frikjent strafferettslig. Altså si at du må ikke i fengsel for å ha gjort dette, men du må likevel betale erstatning til offeret for å ha gjort dette. For eksempel hvis kan du... Kan man velge? De henger jo gjerne sammen. Kan man betale 150 kr eller en måned i fengsel? Du får spille det... Ja, du får spille det inn som forslag. Det burde vært. Og det er jo et sånn fenomen som kanskje virker litt rart, og da har du på en måte blitt frikjent hvor domstolen har sagt du har ikke gjort det, men likevel så må du betale erstatning. Man kan jo skjønne at det er litt frustrerende, litt irriterende. Ja, det er jo det. Er det, og det men hvorfor, altså rent juridisk, hvordan går det an? Jo, så... Det var dette med de ulike beviskravene, ikke sant? For skal du dømme noen til fengsel, så må det jo være bevist utover enhver rimelig tvil. Men skal du dømme noen til å betale erstatning, så må det være bare sannsynlighetsovervekt, altså mer sannsynlig enn ikke sannsynlig. Så da har du liksom dette store gapet her, hvor det er mer enn 50% sannsynlig, men det er ganske langt opp til at det er liksom helt sikkert. Og i dette... I dette rommet så kan man bli dømt på en måte både skyldig og uskyldig. Ja. Er det noen sånn her altså, hva er det på en måte det verste du vet om som handler om økonomiske saker der bare sånn, ok, her er det firmaer klarer å sno seg unna på forbrukere når det gjelder erstatning og den type ting. Har noe sånn konkret der? Utenom Hegnar... Utenom stakkars deg da, Torstein. Ja, nei, det er jo mye som på grunn av, det er jo, ok, de tar jo en risikovurdering. De vet at noen her vil ikke la denne skli på grunn av prinsipper og sånne ting. Men majoriteten her vil la det skli. Ergo så er det en stor økonomisk gevinst til oss. Altså, det er jo sånne type småsvindler, da. Om du har liksom en nettbutikk eller et eller annet som gjør at du vet at du egentlig ikke holder dine forpliktelser, men det er såpass små summer at det vil være ekstremt krevende for folk å følge opp. Og da kan du sikkert ha en del sånne type saker som er veldig irriterende, fordi at folk kan på en måte bare fortsette, og det er veldig vanskelig å få satt en ordentlig stoppe for. Nå vil du få et selvfølgelig dårlig omdømme som det er, men igjen, det er jo det. Det er veldig, veldig mange små saker da. Mm. Så ergo så har de har tjent mye på det, men hvis dette hadde vært en stor case om en eller annen svær båt, så hadde det blitt solgt, eller whatever, så hadde det selvfølgelig oppstått en konflikt der. Ja. Så... Ja. Hva er det du synes er mest interessant med erstatningsrett da? Jo, altså grunnen til at jeg trakk frem akkurat erstatningsrett når jeg ble spurt om å velge et juridisk tema til podden her, er jo fordi at det er så ekstremt mye interessante saker fra rettssystemet. En som kom i 2017, som jeg synes er utrolig fascinerende og ganske kontroversiell, er en dom som i ettertid blir kjent som prostitusjonsdommen.
Og det som var saken der var at det var noen prostituerte kvinner som var blitt ranet og banket opp. Og i den forbindelse så hadde de ikke vært i stand til å arbeide i dagene eller ukene etterpå. Så da gikk de til sak da for at de ville ha erstattet sin tapte arbeidsinntekt, er egentlig saken. Ja. Er det da problematisk at den arbeidsinntekten er... Prostitusjon er vel ikke lovlig, er det? Det er vel å kjøpe sekstjenester som er ulovlig. Men det er jo gjerne ikke kristne med hva de faktisk søker om. For det er jo et potensielt reelt tap. Ja, men dere er jo absolutt inne på liksom det som var sentrale momenter her, da, og det som var veldig interessant, var at her delte jo Høyesterett seg 3-2. Så det var en veldig sånn hårfin sak, da. Men for slik jeg ser det, og slik i hvert fall mindretallet i Høyesterett ser det, så var det jo et økonomisk tap. Det var jo et ansvarsgrunnlag, og det var jo også en årsakssammenheng. Det er masse aspekter ved den saken som spiller inn. Ja. Men, så kan de da i etterkant... Hvem er det som vil kjøpe en prostituert som suser en vaskebjørn? Ok, det må vi klippe vekk. Nei, det må vi ikke. Nei, men altså, det som er interessant er at, ok, la oss si ok, for det at alle tre kriteriene er oppfylt, ja. Men kan noen da i etterkant si, ja, dere har på en måte begått en straffbar handling med å gjøre dette, så nå gjør vi opp denne saken, du har krav på å få disse pengene, men nå skal vi saksøke deg for prostitusjon, for eksempel. Men det er jo ikke, ja, det er ikke straffbart. Å drive, selge sex er ikke straffbart. Ja, riktig. Så ja, men, det i seg selv de er ikke noe... Men poenget er jo det at de har jo gjerne ikke... ja da, de kan jo saksøke for tapt inntekter. Mm. Men hvem er de saksøker da? Ja, de som banket de da. Ja, ok. Og de ble dømt for det. Ok. Men så er det jo også vise til et regnskap her. Mm. Jeg regner med at ikke de har et regnskap. Altså, bruker de en app, Fiken for eksempel, til å føre tjenestene sine? Nei, men så, hvor mye koster dette her? Og så må de jo da... De må dokumentere da for inntekten. Ja. Det gjorde de sikkert. Ja, for det er helt enig. Det regner jeg med at de måtte. Men så det som var det flertallet argumenterte med her, de mente at dette var liksom ikke en type skade man kunne få, ikke en erstatningsberettiget skade på et vis. Og slik mindretallet ser det, og mange har kritisert dem for, er at det ble en litt sånn moralsk vurdering. Det ble sånn, prostitusjon er ikke ønsket i samfunnet, og dersom vi... gir disse kvinnene erstatning her, så er vi med på en måte anerkjenne prostitusjon som virksomhet, og det er en forutsetning for at disse pengene på en måte skulle blitt inntjent i fremtiden, at noen skulle bryte loven, nettopp, altså de som kjøper tjenestene. Kan det overlappe da? Kan man liksom si at ja, du er berettiget dette, men vi har moralske hensyn? De hadde selvfølgelig et juridisk grunnlag, men de bygget jo da på dette med at det ikke var en skade man kunne kreve erstatning for, mens mindretallet gikk jo mye mer på det å si at det var jo... Dette er jo i utgangspunktet en litt utsatt gruppe, og dersom de ikke skulle kunne få erstatning for tatt arbeidsinntekt, så ville det gjøre dem ekstra sårbare. Og så hadde de en formulering der som jeg synes var veldig kort og grei. Du skrev, aksepteres inntekten, er det grunn til å også akseptere tapet av denne? Ja. Og så enkelt mente jo de det var, mens det gjorde altså ikke flertallet. Så synes jeg, det er en veldig sånn sak som er lett å forstå. Flertallet kan bli utfordret. Nei, at flertallet, tre stykker, mente at her var det ikke grunnlag for erstatning. Ok. Mm. Selv om de kunne dokumentere. Selv om de kunne dokumentere. Ok. Mm.
Ja, nei, men... Også, for jeg synes, altså sånne saker her, her den inn på vi liksom... Vi håper jo ikke at de som hører på at du trenger denne informasjonen. Nei, men det er jo, men det er jo veldig spennende, for da er du i liksom juridisk limbo da. Jeg vet ikke hvor mange prostituerte kjører på oss. Det er, vi har aldri tatt en poll. Ja, nei, for det var ikke ment som noe, noe praktisk rådgivning om at du kan banke opp prostituerte uten å få erstatningskrav eller mot deg. Eller å være prostituert, fake at du har blitt banket. Ja, det virker i hvert fall ikke, har vi jo slått fast. Nei, nettopp. Nei. Så, flere spennende ja, en annen type sak som også handlet om dette, sånn, hva er det egentlig vi synes er erstatningsberettiget i det hele tatt, var en sak fra 1999, hvor en mann 10 år tidligere hadde sterilisert seg på sykehuset, og så gikk det et lite 10 år, og så plutselig så var fruen blitt gravid. Og så fikk de nå et barn, da, og så gikk de til sak og sa at her er jo denne her steriliseringen, den har jo ikke funket. Og vi har jo blitt påført masse ekstra kostnader med dette barnet, som følge, direkte følge av at steriliseringen ikke fungerte. Og han har jo allerede betalt en kostnad for å bli sterilisert. Ja, ja. Så han har ikke fått det han har betalt for. Nei. Ja. Så da var spørsmålet, var... kunne de få lov til å kreve erstatning for disse ekstra kostnadene, fordi at vi har jo i utgangspunkt igjen vilkårene, du har en økonomisk økonomisk tap, du har en årsakssammenheng, og så vilkårene er oppfylt. Men hva tenker dere? Han har kjøpt en vare som han ikke har fått levert. Ja, det er jo svindel. Ja, ja. Ja, men det er jo det. Det er jo som du kjøper solkrem, det. Og så blir du, så skal han tåle det og det, og så blir du veldig solbrent. Ja da, men jeg ser jo også at det er mange, altså at hvis man skal liksom veldig enkelt dømme de som steriliserer, da, så kan dette her bli problematisk i mange andre sammenhenger. Vaksinemessig, for eksempel. Men det er jo en helt annen. Det er jo gjennomt, men... Men ja, i hvert fall, det som Høyesterett kom til her, da, at de sier jo egentlig sånn, ja, for så vidt, så er jo vilkårene oppfylt, men sånn, essensen i hvorfor de likevel ikke ville tilkjenne erstatning, var at de egentlig sa sånn, ja, men vi kan jo ikke kalle barn her en skade. Det blir jo litt dårlig stemning. Ja, men det hvordan, ja. Ja, og så... Så må man se på barna. Ja. Ikke nødvendigvis skade, men barn er uønsket. Veldig gøy hvis du, gøy hvis du kombinerer denne saken med den saken ved Kina. I tillegg var ungen stygg. En ekstra erstatning for det. Det er mange saker. Jo flere, jeg har mye kombinasjoner. Ja. Nei, men jo, om barnet er ønsket. Nei, det vil jo gjenstå å se. Mm. Nei, men igjen, Høyesterett sa at nei, dessverre, dette kan vi ikke kalle en skade. Så jeg synes det er veldig interessante saker, fordi at det er sånn utgangspunktet, så virker det jo i hvert fall for en enkel justerens som meg, som at vilkårene er oppfylt, men så har jo Høyesterett en sånn moralsk dømmekraft som jeg ikke kan forstå, som gjør at de likevel kommer til noe annet. Ser de gjennom fingre og linjer og alt der? Altså, vi har, altså, skal ikke moral trekkes litt? Skal ikke dette være objektiv vurderingskraft da? Altså skjønn, skal det... Ja, jeg selvfølgelig forbeholder meg at jeg har lagt frem mine forklaringer i lys av det jeg synes om saken her, men vi har jo generelt i Norge en kultur for at man har en høyesterett som er veldig sånn pragmatisk. Altså andre steder så har du veldig sånn dette står i loven, null rom for skjønn, mens i Norge så har man veldig stor, veldig, i forhold til mange andre land, veldig stor vekt på liksom det man kaller reelle hensyn, som er en sånn sekkebetegnelse, hvor Høyesterett kan si sånn, ja, men det står i loven, men det blir jo veldig teit resultat i praksis, så vi fliker litt på denne tolkningen av vilkåret. Så veldig pragmatisk rettssystem i Norge. Det bør vi kanskje ta til introduksjonsvis, men hva er de stepsene? Du har... lagmannsrett, nei, tingrett, lagmannsrett, høyesterett, nei, hvordan ja, er det? Ja, tingrett, lagmannsrett, høyesterett. Det er det første du er, tingretten er det første. Ja, stemmer. Og der kan du komme... Ja, det kan du, altså... Bare gå og komme. Der kan du, ja. Ja. Men det er jo... Der kommer man fort, så, tenker jeg. Man får sånn... Du kan jo få sånne crazy saker som i USA, for de fleste av de er crazy sakene man hører om, har jo ikke fått gjennomslag på noe vis, så du kan jo gå...
til tingretten og si sånn, jeg vil saksøke en eller annen for 500 millioner. Hvordan vil jeg, hvordan, hvis jeg skal saksøke noen, hva gjør jeg da? Hvis jeg skal saksøke deg for 190 000 kroner, for det mener jeg et eller annet, at du har lurt meg for det. Ja. Hva, hvordan går jeg frem da? Hvem går jeg til? Det letteste er jo bare gå til en advokat, og så tar du det derfor, derfra. Ja, ja. Du hører fra min advokat. Du hører fra min advokat. Ja. Men så altså selve det å liksom anlegge en sak i utgangspunktet skal jo ikke være så vanskelig, for det er jo ikke noe sånn stoppe for, så særlig strengt for hva man kan mene at man har en sak for, men det er jo selvfølgelig det å få gjennomslag for noe, er jo det ekstremt vanskelige. Så som juridisk tips er kanskje ikke så lurt, men dersom du vil ha liksom skape deg oppmerksomhet rundt et eller annet, så kan du bare si at jeg er saksøkler for 1000 millioner, og så kan du få en notis i BA, liksom. Vil man da kunne få prøvet dette i retten uansett? Ja, hva er det som... Hva er det som gjør det? Kan ikke noen si at dette er så dumt at jeg gidder ikke å bruke ressurser på det? Det er et veldig godt spørsmål. Og så må jeg si at... Det første jeg har hatt i dag. Det er ditt første gode spørsmål. For dette forbeholdet har jeg ikke tatt før i dag, men hvordan sånne saker rent praktisk går gjennom rettssystemet, det lærer jeg først til vinteren. Okay, så dersom du ville ha liksom noen som kunne hele rettssystemet, så måtte du hente en ordentlig advokat. Når du tar inn en halvveis jurist, så får du også bare liksom halvveis tips. Så det var liksom en del av forutsetningen her. Ja, det er amatører. Økonomi amatører, og også juss amatører. Er det noe mer du tenker er spennende å ta opp på tampen? Ok, det jeg ofte har tenkt på, det er jo det at, ok, si du blir saksøkt, sant? For whatever, hvor mye penger det er, enten er, så må jo du som menneske, må jo forholde deg til det. Ja, det at du blir det. Ja. Og det er jo en jævla hassle. Ja. Bare sånn, faen, jeg har shit å gjøre, og jobber, unger. Jeg har ikke tid til noen forbannet rettsak, og må begynne å snakke, og ligge frem ting, og halvveis. Ja. Som vedkommende som saksøker deg, påfører deg det da. Ja. Det er jo jævla irriterende. Skjønner du hva jeg mener? Altså, hvis du er skyldig. Jeg har ikke gjort det. Jeg gidder ikke å ha noe med dette å gjøre. Ikke noe med dette. Jeg kan ikke forholde meg til det. Nei. Det er for noen andre tar seg av. For du får jo bare si at du blir saksøkt. Du har ditt på det rene. Selvfølgelig vinner du. Mm. Vedkommende som saksøker må jo da betale saksomkostninger. Stemmer. Men kun det. Ikke noe for ditt jævla stressmoment i dette her. Hva må du gjøre da? Så gå til sak mot han igjen, for at han saksøkte deg? Ja, det kan du jo godt prøve, men vi er jo igjen altså, litt det systemet at vi dekker økonomisk tap, og vi har også et ikke perfekt system, så vi gjør så godt vi kan. Ikke bli saksøkt. Ikke bli saksøkt, det er veldig stress, tror jeg. Jeg har ikke prøvd, jeg har ikke noen ambisjoner om å forsøke det med det første heller. Kanskje litt på gøy. Det hadde jo vært det veldig relevant informasjon, erfaring, altså tenk du skal bli straffrettsadvokat, så må du liksom banke opp litt folk, begå litt drap, altså få liksom, se hvordan det er å være på den siden av det hele også. Gutter på gulvet. Ja, du må liksom vite, du må ha førstens erfaring. Man begynner på start, sant? Ja. Nei, du hadde en ting, det var jeg som avbrøt ting. Ja. I en gøy da. Nei. Mine sånne siste eksempler som jeg synes er veldig, veldig interessant er at man har hatt i Norge en ekstremt streng praksis på det man tidligere i hvert fall har kalt sjokkskader, altså erstatning for ikke noe du direkte har blitt påført sånn rent fysisk, men noe du for eksempel har vært vitne til. Så du hadde en sak fra 60-tallet hvor en mor ble vitne til at sønnen hennes satt i en bil som var trillet av kajen, blitt kjørt av kajen av en full person, og hun sto på kajen og så sønnen drukne. Hun fikk tilkjent erstatning. Så en sak på 80-tallet, hvor en kvinne så mannen hennes ble nærmest kvestet av et tog rett foran henne. Og det har liksom vært sånn to saker hvor du har gitt erstatning for sjokkskader. Hvem er det sier erstatningen her da? I første tilfelle vedkommende som startet bilen så havnet i vannet, og andre tilfelle på en måte med bil, han kom opp
Han oppe ja. Og nikker. Ja, ja. Men ville ikke det da, altså, hvis det var det hans barn som var med utenfor kajen? Nei, det var en full 19-åring som satte seg i en bil, kjørte den av kajen, så var det en 15-åring som var i bilen. Okay. Og han 19-åringen kom seg ut, det gjorde ikke 15-åringen. Moren ja, okay. kom til stedet rett etterpå så trauma, og så det hele, og fått traumer, ja. Ja. Så man har hatt en ja, veldig høyt terskel. Og man blir tilkjent for traumer, for dette har da ført til reelle økonomiske tap for vedkommende. Ja. Ja, ok. Mm. Ja. Nå må du jo få leger på barn som kan dokumentere at du har fått et slags PTSD, ja. Et eller annet syndrom, ting. Ja. Etterfølte det, da. Bla, bla. Ja. Yes! Det var jo... Da er det ingen mer som har noe på hjertet. Ja, retten er hevet. Yes. Så de sier, Jesus, sa jeg det? Nei, men vi avslutter da. Jo. Tusen takk for... Tusen takk for at du var gjest. For at du kom her. Podcasten lastes ned på forskjellige medier. Du kan ingenting. Du. Jeg kan ingenting. Spotify, vi er på TikTok. Vi har 20.000 følgere på TikTok. Vi har... YouTube kan du se dette her faktisk hvis du er interessert i det Facebook er vi ikke, ja, vi er over Instagram, økonomiamatørene overalt i slutten av episoden vil jeg også si vi er sponset av Horde ja, det er vi Finansappen, har man litt tid, last den ned og sjekk den ut absolutt så gir vi oss for i dag tusen takk for oss takk. Tusen takk for oss hei.